Det gir en frihet, en naturopplevelse, og er faktisk noe av det beste jeg vet. Jeg heter Rainer Henriksen. Jeg er ambassadør for paralangrenn. Jeg er godt voksen, er synshemmet, har nå snart mistet alt synet, ser bare skygg og lys. Langrenn er en av mine store lidenskaper, og mottoet mitt som ambassadør er å engasjere og motivere, og ønsker å få med så mange som mulig ut i skisporet. Jeg heier på dere.